Jeg fikk en veldig rik anledning til å teste mine lederegenskaper under press, ikke minst da Norge, vårt lille land, ble rammet av terror. Da ble jeg satt til å lede terroravsnittet administrativt. Det var en prøvelse, ikke fordi ikke menneskene gjorde jobben, men fordi alle cellene i kroppen var berørt av at 77 mennesker var henrettet. Jeg har brukt nedturene. Jeg har vært utbrent 2 ganger. Jeg har hatt mye motstand. Jeg har brukt det til å bygge meg selv sterk, til å bygge immunforsvar, for å si det på den måten. Jeg kommer til Oslo Business Forum i konserthuset 17. november. Jeg gleder meg til å dele tanker og erfaringer rundt det å lede under press. Hvordan lederen faktisk får bruk for hele seg i de mest krevende situasjoner. Og hvordan det blir tydeligere og tydeligere for meg at ledelse og lederskap er 2 forskjellige ting. Og dette skal jeg fortelle mer om i november.